redd meg, Jenny. I dag så har jeg tenkt å være på badet i 24 timer. Jeg skal ikke være alene da. Jeg skal ha med meg Maren. Og hun er på vei til meg nå. Men jeg må opp og hente henne på busstoppet, for hun vet ikke hvor jeg bor. Bussen er der oppe. Hei! Jeg fant Maren heldigvis. First step. Brownies. Yeah! Skal vi begynne? Å nei. Vi holder på med de siste forberedelsene, som å finne ut hva mat og sånn vi skal ha med, og så fikse kaken. Det begynner å komme seg. TV, Apple TV, seng, sånn generelt. Mikrobølgeovn, noen matgreier, fat, glass, skjeer. Jeg bare håper vi klarer det. Jeg har byttet klær. Og det er 4 minutter til vi skal være innestengt her inne. Vi må med mobillader. Har du med lader? Jeg har ikke med en lader. Jeg bare tar med meg en lader. Klokken er 11:59, så vi går inn nå. Sånn, nå er vi inne. Hva gjør vi nå? Jeg skal lage is til. Jeg synes dette smaker ganske godt, jeg. Vi har spist opp druer. Vekk med det. Og nå skal vi spise brownie. Goals. Vi er sykt klar for brownie. Ai, jeg skulle besulten egentlig. Du ser litt så doer nå, at. Hvorfor synes jeg det er så morsomt? Har du sett hesten der borte? Nå skal vi ta og koble mikroen til strøm, sånn at vi kan poppe popcorn. Hva gjør jeg nå, da? Hva skjønner jeg? Vi er sykt genialt. Meg og Maren har bestemt oss for å prøve å ha livesending på YouTube-kanalen min. Jeg har aldri gjort det før, eller vi har aldri gjort det før. Åh, det var en som skrev hei! Hei, alle sammen. Nå er vi ferdige og er live. Det var sykt koselig, for det var skikkelig mange... Ikke sånn skikkelig mange. Det var mange som drev og kommenterte og var aktive og bla bla bla. Nå bare står jeg her for å få litt frisk luft. Blablabla. Så jeg sitter i badkaret. Kan du ta den litt ned? Ja, perfekt. Så vi har vært her i... Vi har vært her i 4 timer nå. Ja. Vi har ikke planlagt hva vi skal gjøre. Vi har med oss en TV, men det er det eneste planlagte vi har gjort. Planleggingen. Jeg er glad jeg tok en pil opp i dette badkaret. Ja. Opp i badkaret. Jeg har hatt litt lyst til å bade. Og flaske! Vi bare redigerer en litt falskt vann igjen. Ok. Så brownien er snart bistro. Det kommer noen. Hallo? Det var litt greier. Ja, takk. Hva driver vi med? Hva driver vi med? Stup! Det er fett og fett. Hva er humør? Kontroll! Her er kokken. Ja, det var vann oppi. Nuste ikke. Why you did that, though? Hva ser jeg ikke sånn det? Mamma kom inn med siderbrus og litt grann popcorn. Selv om vi har 2 sånne esker. Gøy da. Love me some food. Vi har ikke på noe lys her inne, og nå begynner det å bli ganske mørkt. Det var egentlig bare det jeg skulle si. Nå er klokken 6, og vi har vært her i 6 timer. Mamma skulle steke pizza nå, og vi skrubb sulten. Nom, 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 nom. Ok. Hva skal vi gjøre nå, når vi venter på mamma? Jeg er helt sykt skrubb sulten. Svolten. Da synes jeg det er sånn en ribbestor, eller noe. Det ser ut som det kommer fra hack i computeren til meg. Jeg gleder meg mer enn noe annet til pizza. Oh my god, jeg må spørre om hun kan ta med ketchup, oi. Ja. Tusen takk. Hånden min er full i ketchup, og det er ganske praktisk at vi er på bordet. Hva skal jeg ta dopapir til deg? Ja, takk. Jeg har tåret øynene, eller bare øynene. Det er nøye. Det er godt, Jenny. Det er godt. Oh my god, det smaker så godt. Jeg har kommet på det mest kreative ideen. At vi tar dette popcornet, som smaker som... Jenny! Det smaker som popcorn fra Tivoli. Nå tror jeg å grise litt for mye. Det smaker Tivoli popcorn, og det var sykt ding. Dette får gå. Har vi snart vært her 8 timer, vi? I'm so great it is. Om et kvarter så har vi vært her inne i 8 timer. Noe som er ganske sykt. Oh my god, jeg skal vlogge outfits mitt. Adidas bukser. Adidas sokker. Adidas genser. Jeg visste ikke at jeg hadde på meg alt Adidas. Ja, nei. Og så bare, ha. Ikke Adidas. Det er sykt chill outfit, da.
Nå skal vi hoppe over til livestream på Maren sin kanal. Ok, det må jeg bare forklare, sånn at man forstår. Under streamen på min kanal, så fikk vi sånn sykt skumle meldinger i kommentarfeltet av en eller annen person med et navn som jeg ikke visste hvem var. Og han skrev han ville komme på besøk til meg, eller meg og Maren. Han ville være med oss. Han så meg på vei til skolen, og han visste hvor jeg bodde og masse sånn. Under livestreamen så fikk jeg en melding av tanten min. Tanten min bor 2 meter under meg. På meldingen sto det: det kom en gutt på døren med en lapp til deg. Så han hadde vært oppe i huset ditt. Etter det hadde tatt imot lappen, stakk han av. Jeg skal ta bilder av lappen og sende til deg. På lappen står det: jeg spurte om jeg kunne kone besøk. Hvorfor dere ikke svar? Jeg er her nå, så står det nummer. Både meg og Maren var dritredd. Og så hadde vi livestream på Maren sin kanal. Og så skjedde dette. You're really... Hallo? Hva i helsike? Så banket det noen på ruten, og så hang det en lapp der. Så nå er pappa på saken og prøver oss om han ser noen. Jeg føler det er litt skummelt, for vi kan jo ikke gå ut herifra. Kanskje vi skal... Akkurat der så kom mamma inn, sånn halvveis skrikende, med en hammer i hånden. Og så sa hun sånn: vi har funnet han! Vi skal ringe politiet, gå ut og se! Jeg skal begynne med en Snapchat, så må du skrive... Mission accomplished. Og hun fikk YouTube-konto og skrev det der greiene. Ja. Det var dritskummelt! Det er sykt teit! Jeg må forklare dette. Det jeg forklarer nå er det at vi fant den lappen. Og det var sånn en creepy lapp, og så ringer jeg pappa og får helt panikk og bare: nei, pappa, hjelp oss, du må komme hjem, og du må... liksom, what the fuck? Og det jeg forklarer nå er det som skjedde rett etter mamma hadde kommet inn. Åpner vinduet, og der står pappa og holder liksom en eller annen dude sånn som det her. Holder en dude sånn vi bare ser ryggen. Holder han fast mens han prøver å komme seg unna. Og så viser det seg at det er Theodor. Og Theodor har vært der siden sånn klokken 6 og spist taco med familien min. Og jeg har en null idé. Så hele familien min har vært med på å pranke meg om morgenen. Jeg har ikke sett Theodor på en uke. Det er nok jo bare å sitte på det. Han har bare tisset på meg. Jeg dør. Oh my god, vi har vært der 10 timer. Det var det jeg skulle si. Theodor bare er kulere enn her. Hvorfor er Maren sånn sykt hyper? Jeg er trøst. Ah, du trakket på meg. Ah, det er så dumt. Ikke derfra! Jeg får ikke puste allerede. Det gikk kjempebra. Det var litt feil, tror jeg. Jeg tror jeg har brus i håret. DIY-hårbånd. I look good today. Om 20 minutter har vi vært her i 11 timer. Ha det! Ha det! Skal gå inn i dusjen, tenker jeg. Kan vi lage video innestengt i dusjen i 24 timer? Du er sykt digg, og bare ligge og slappe av i, holdt på å si, kjøleskapet i fryse... jeg ligger i badkarret. Det kom en pizzastikk opp i vasken! Tror du det var deg? Ja. Klokken er 12. I følge morgen er det halvveis. Det var sykt digg å spise noe annet enn brownies. Nå er det lenge siden jeg har spist jordbær. Hvordan? Mer popcorn. Oi. Jeg gleder meg til å pusse tennene. Hvordan klarte jeg å få tannkrem renne ned her? Nå kan ikke jeg drikke brus. Klokken 1 akkurat nå. Jeg tror vi har bestemt oss for å sove. Fordi vi er trøtte. Så vi ses når jeg eventuelt... Vi ses når jeg våkner. Oi da. Jeg har masse mascara under øynene. Snart er klokken 10, så vi vil si at vi har vært der i 22 timer og 2 timer igjen. Jeg har faktisk sovet sykt bra. Oi. Vi våknet egentlig klokken 9. Og så lå vi en time og basically ikke snakket til hverandre. Nå skal jeg vaske ansiktet mitt. Fann, nå går det skilt. Heldigvis så ga Theodor meg noen gensere siden. Fordi at genserne jeg brukte i går klart, jeg har så litt tannkrem på. Meg og Maren har lyst til å lage frokost nå. Vafler, vi har vaffeljern. Det eneste vi trenger for noen til å kombinere med smør og litt mat. Vi har ikke så mye plass her, så kanskje vi bare skal ta og dytte hele madrassen ut døren. Ikke lov til å gå ut, men vi kan dytte og kaste ting ut døren. Der er øredobben min! Vi har glutenfri av ung. Aksel kom med en skål, brunosthøve, 2 gaffler, 1 visk, og smør. Oh my god, det lukter babymat. Klokken er 11. 9. Så det er en time igjen. 40 minutter igjen, mener jeg. 50 minutter igjen, mener jeg. Hei, Jenny! Den ble dritnice. Det fungerte faktisk. Altså, jeg vet ikke hvorfor det ikke skulle fungere. Når jenter sier at de går på doen sammen, så er det dette de mener. Det var litt av en svett på en ost. Måltid eller neste mat jeg skal spise, det er vafler med brunost. Og 6 brunost. Og... Er det ferdig? Jeg spiser alene. Brunost har gått helt i oppløsning. Vi har fortsatt 20 minutter her inne. Men siden Maren skal løpe til bussen, så skal vi rydde de siste 20 minutterne. Eller bare kaste ting som skal i poser. Nei, legge ut ting som skal kaste ut i poser.
Altså, 11.57. Dette var så sykt mye lettere enn det jeg hadde sett for meg. Det var ikke kjedelig heller. Beste er at vi klarte dette. Gjør opp for oss selv. Vi ikke klarte å bruke McDonald's i 24 timer. Men her fikk vi sove. 5, 4, 3, 2, 1, 0! Vi klarte å være på badet i 24 timer. Vi er ferdig! Tusen takk for at du så på denne videoen. Og håper du likte den, hvis ikke. Det går bra. Vi er sånn faktisk ferdig. Ha det! Her var også det rotet, det rotet i hele huset egentlig. Det der er så creepy at jeg takler det faktisk ikke. Det går bra. Holy shit! Jenny sitt kamera filmer. Ok Google, spill av rosa helikopter. Oh my god! Jeg skulle til å si det! Jeg skulle dønn si rosa helikopter. Jeg dør, Jenny. Forhåpentligvis eksploderer det ikke. Hashtag den følelsen når du kommer hjem og ser bare okkupert av okkupanter. Mikrobølgeovn. It's a spooky ghost in here. It's a ghost. Here's the ghost.